Hei, jeg heter Rune Fjell og er daglig leder i Mobil og Hospital AS. Covid-19-pandemien har blant annet skapt en stor mangel på tilrettelagte intensivsenger, respiratorer og personlig beskyttelsesutstyr. Mange pasienter får kun akutt behandling, og det medisinske personalet er svært utsatt for virussmitte. Blant annet på grunn av uegnede lokaler for behandling av smittede pasienter. Covid-19 har i stor grad medført dødelighet i de kommunale helseinstitusjonene, og over halvparten av antall døde av denne sykdommen har skjedd i den kommunale helsetjenesten. Prioritering ved innleggelse i sykehus har skjedd slik at smittede eldre pasienter ofte har blitt henvist til behandling lokalt i kommunen. På tross av at kommunene i stor grad mangler egnede lokaler, utstyr og personell. Allerede tidlig i mars dette året definerte vi disse problemene og startet arbeidet med å finne gode løsninger. Historisk sett ble testsykehus bygget utenfor byen, skilt fra bosettingene. Dette er også den beste løsningen per nå. I vårt mobile hospital holder smittede pasienter utenfor de kommunale sykehjemsbygningene, samtidig som de eldre får omsorg av høy kvalitet og med stor sikkerhet for pleiepersonalet. Vårt mobile hospital kan hurtig bli demontert, flyttet og satt opp igjen på en annen lokalitet og kanskje med en annen funksjon. Vårt konsept kan etableres i byggetrinn. Med én, to eller tre sengeposter. Alle direkte forbundet med en sentral serviceenhet. Hver sengepost har fem senger plassert i en såkalt kohort. Her er det avsatt god plass til å foreta intensiv behandling av pasientene. Sengene vil være utstyrt med tilgang til medisinske gasser og ha mulighet for sentralisert overvåkning. For å hindre spredning av virus vil hver sengepost bli utstyrt slik at den kan fungere med undertrykk. Vårt flerbrukskonsept er fleksibelt. Covid-19-hospitalet kan enkelt konverteres til å fungere i andre sammenhenger, blant annet til å oppfylle kommunens plikt til å ta imot ferdigbehandlede pasienter fra sykehusene. De såkalte hyttekommunene, som for eksempel kommunene i Hallingdal, får i ferietiden flere tusen personer på besøk i hytter og hoteller. Dette betyr mye positivt for næringslivet i området, men samtidig representerer gjestene en potensiell stor belastning på den lokale kommunale helsetjenesten. Her kan vårt mobile flerbrukshospital være en god løsning. Kanskje bør det etableres et interkommunalt samarbeid for å løse slike utfordringer. Kommuner i Nord-Norge har ofte store avstander til offentlige sykehus. Særlig vinterstid kan vær- og klimaforhold representere en stor utfordring for transport av pasienter. Under slike forhold kan vårt mobile flerbrukshospital være en god løsning. Kostbar, risikabel og tidkrevende transport med fly eller ambulanse kan derved elimineres eller reduseres. Ved bruk av bl.a. 5G-mobilnett-teknologi kan vårt hospital bli benyttet på steder hvor det er lang avstand til ordinære sykehus, som f.eks. i Alta i Nord-Norge, med egnede lokaler på stedet. Kan det lokale medisinske personellet få spesialistbistand fra regionale sykehus eller fra eksperter i utlandet. Mobile servicesenter for covid-19 er også et konsept basert på containermoduler. Formålet er å gjøre kommunene i stand til å teste alle sine innbyggere på en sikker måte, under alle vær- og klimaforhold. Anlegget vil gi de besøkende til teststasjonene et høyt nivå av infeksjonsbeskyttelse og sørge for høy sikkerhet for det medisinske personalet som arbeider der. Konseptet sikrer nødvendig logistikk for å motta et høyt antall besøkende,
for testing, vaksinering og legebesøk. Logistikkløsningen baserer seg på en nøye gjennomtenkt plan og med en beskrivelse av anbefalte rutiner for god beskyttelse mot virussmitte. Alle materialer vil bli gjenbrukt på et nytt sted, fleksibelt til endrede formål og design. Sykehuset har lang levetid. Vårt konsept er derfor et godt eksempel på sirkulær økonomi. Våre løsninger oppfyller viktige punkter i FNs 17 bærekraftsmål, inkludert mål 3, helse, 9, industri, 12, ansvarlig forbruk og produksjon. Mobile Hospital AS har konsepter som løser viktige deler av en slik akutt beredskap. Det er derfor av avgjørende betydning for fremtidige pandemier, nasjonalt og internasjonalt, at våre konsepter blir bygget og testet i full skala. Takk for oppmerksomheten. Veldig bra.